Hallo alle sammen. Hjertelig velkomne hit til dette arrangementet i regi av Politiets Fellesforbund, der temaet er framtidens politi. Det skal handle både om trygghet og rettssikkerhet for oss som bor i dette landet, men også om arbeidsvilkårene for de som jobber i politiet. Politidirektoratet er underlagt Justisdepartementet, og de er ansvarlig for den faglige ledelsen, å styre, fordele ressurser, oppfølge resultater og utviklingen generelt i politiet. De skal altså sørge for at de politiske vedtakene blir gjennomført. Jeg ønsker velkommen til assisterende politidirektør Håkon Skulstad. Vær så god. Og Sigve Bolstad, som er leder for Politiets Fellesforbund. Velkommen. Vi skal begynne å snakke om noe som heter handlingsrommet. Men det er egentlig ganske konkret, selv om det høres litt teoretisk ut. For vi går aller først til deg, Sigve Bolstad. Dere i Politiets Fellesforbund, dere påstår at POD begrenser handlingsrommet til ledere på alle nivåer i politiet. Hvordan skjer det? En del av hovedintensjonen til nærpolitireformen var å styrke lederskapet på alle nivåer i norsk politi. Og det var også noe som Gjørv-kommisjonen var veldig, veldig tydelig på. Så det var en klar anbefaling og en klar ting som skulle følges. Det vi imidlertid ser nå, som vi får mange tilbakemeldinger på, som bør være kjent både for Håkon og for politidirektoratet, det er at vi registrerer at man har fått en dreining til en mer detaljstyring og en mer overstyring fra direktoratet sin del over til politidistriktene. Og det er en utvikling som i hvert fall vi får tilbakemelding på, som er uheldig og ikke i tråd med de intensjonene som er, og som kan være med på å begrense, som sagt, intensjonen med reformen, der vi har gått fra 54 og innom 27, og nå bare har 12 politidistrikt igjen. Det ene er Agder, og her sitter jo hele ledelsen og mange flotte medarbeidere og ledere fra Agder politidistrikt. Så det betyr at POD egentlig blander seg bort og styrer politiet på et detaljnivå som dere ikke ønsker det skal gjøre? Svaret er ja på det, og i større grad. Og det er uheldig, for som sagt, hele intensjonen er jo den, altså, der samfunnsoppdraget skal løses der ute. Og vi har et langstrakt land med fjord og fjell og mange ulike typer utfordringer fra Finnmark i nord til Agder i sør. Og da mener vi at den lokale autonomien må være større enn det vi ser nå. Og da får vi mange tilbakemeldinger fra våre tillitsvalgte, lokallagsledere, men også fra ledere i norsk politi. Skulstad, vi var inne på dette med Gjørv-kommisjonen. Det etterlyste jo mer styring med utviklingen i politiet. Har dere gått for langt? Politidirektoratet har tatt sin rolle som en faglig leder, som du var inne på. Og det som er viktig for oss er jo å tenke hvordan sikrer vi at innbyggerne våre får mest mulig lik kvalitet på de polititjenestene. Og det viser seg at kvaliteten på tjenestene har vært ganske forskjellig, alt etter hvor hen i landet du var. Så det er litt av bakgrunnen også for det Gjørv-kommisjonen. Vi må sikre at vi har en mer likere kvalitet på beredskapen i Norge. Det har vi fått. Og vi må sikre at vi har likere kvalitet på etterforskninger. Blir du utsatt for overgrep, blir du utsatt for alvorlig kriminalitet, så skal du være sikret like oppfølging enten du bor i Båtsfjord, Aremark eller Arendal. Og det tenker jeg at politidirektoratet, gjennom en mer tydelig faglig styring, har bidratt til. Men politimesterne har stor frihet innenfor sin ramme og løser sitt samfunnsoppdrag. Men når du sier det er ulik kvalitet rundt omkring, da, betyr det at dere har sett dere at det er nødvendig å gå inn og styre ledere på lokalt nivå for å få lik kvalitet? Det vi har gjort er at vi i lag med politidistrikter, i lag med de mange flinke fagfolkene våre rundt i hele Politi-Norge, har trekt opp en del ramme hvordan vi skal håndtere ulike typer saker, hvordan en minstekvalitet skal være, og hvordan også dette med organisering i distriktet for å få den mer lik, for å sikre mer lik kvalitet. Men det er et betydelig handlingsrom lokalt for å finne gode løsninger. Dere tar feil. Altså,
vi er enige om at det må være en viss form for en plattform, da kaller det for et grunnmur på et hus, det er vi enige om. Men det som skjer nå, det er at det går alt for langt, og det er de tilbakemeldingene vi får. Vi sitter med eksempler der man har blitt enig lokalt i partssamarbeidet mellom ledelsen og fagforeningen og vernetjenesten for den saks skyld. Og så, når du da kommer og skal gjennomføre et informasjon, drøfting, forhandlingsmøte eller hva det måtte være, så blir man overstyrt og detaljstyrt fra politidirektoratet, og det er der kritikken går. Jeg er enig med Håkon, en god del ting må ligge som en sånn felles plattform. Vi har et enhetspoliti, et politi, men det har gått alt for langt, og det er kritikken fra Politiets Fellesforbund. Vil dere lytte til dette? Det er jo alvorlig når fagforeninger sier det at vi får tilbakemeldinger fra mange ledere, at dere går inn og styrer disse lederne og deres beslutninger. Nå tenker jeg må utfordre Sigvid til å være litt konkret. For vi skal levere lik kvalitet, og da krever det at vi skal ha en likhet på ting. Så hvis det er lønn eller det andre ting Sigve snakker om, så må han kalle en spade en spade. Nå må du være konkret. Et punkt. HR. Her får vi klare tilbakemeldinger om at HR-avdelingen er lokalt, eller overkjørt av HR-avdelingen sentralt i politidirektoratet. Det er kjent. Da har vi spilt inn, har Politiets Fellesforbund også skriftlig spilt inn. Og det har ingenting med medarbeiderne på HR, hverken i podd eller andre steder å gjøre. De gjør en utmerket jobb. Men det man ser er at det blir mer juridikum i det, det blir mer just, det blir mer arbeidsretts i det, det blir mer rettssaker. Og da forsvinner jo litt denne trepartssamarbeidet. Vi skal løse ting sammen og få til et godt politiprodukt sammen. Det er den ene biten. Den andre er en sak som jeg var litt i tvil om jeg skulle ta, stillingskodesaken. Der mener vi at dere har vært en av pådriverne for å rett og slett avskilte det som går på særalder og gjøre om stillinger til sivile koder, slik at man mister en del av den politifaglige vurderingen som skal ligge til grunn på disse politifaglige stillingene. Der synes vi at dere har opptrådt med urent trav. Nå er det slik at jeg er politi, og Sigve er jo politi også, han har tatt på seg blå skjorte, ser det i dag. Så han lengter nok litt tilbake igjen til den ordentlige politiskjorte. Vi har lovet som regulerer dette med særalder. Det er en viktig del, og det er en veldig klar begrunnelse på særalder, knyttet til at visse yrker krever en spesiell krav til ytelse, og som blir svekket når du blir litt eldre. Men det er ikke slik at alle stillingene i politiet er der. Og når vi får føringer, det blir det lovet som regulerer det, vi får føringer fra Arbeids- og Sosialdepartementet, hva gjør politiet da? Vi følger jo lovet. Er ikke det viktig, Sigve? Du som politi, egentlig. Du er toppleder i norsk politi, Håkon. Du er en av de mest betrodde topplederne i norsk politi. Hva tenker du som assisterende politidirektør, hva tenker toppledelsen i politidirektoratet om at man med et pennestrøk og en lovendring plutselig må stå 7-10 år lenger? Det er der vår kritikk kommer. Stortinget har fattet en ny lov på dette området. Naturligvis så følger vi den loven. Og denne diskusjonen som oppstod knyttet til dette med særalder, det er viktig å huske hvordan den startet. Vi ønsket ikke den diskusjonen fordi det var en del av den pensjonsreformen som pågår. Men det var politiakademikeren og PF som hadde noe på kammerset, og så utviklet dette seg, og så ble det gitt ganske tydelige føringer. Norsk politi må følge lovet. Politiet skal være politi. Vi vil ønske ikke å bli røver. Jeg håper heller ikke PF og Sigve ønsker å være røver. Vi må være skikkelig og ordentlig følge de reglene som gjelder. Hvordan kan man omgå det, dette da? Mener du at man faktisk, når det blir en ledig politilederstilling da, at man da ansetter sivile i den stillingen som ikke er omfattet av særaldersgrenser? Jeg skal være litt sånn forsiktig. En duell på 15 minutter går veldig fort. Så det, hvis det bare dreier seg om pensjon, så går fort tida veldig kjapt. Kort versjon. Vi hadde et pensjonsforlik i mars i 2018. Der var partene i arbeidslivet enige om at man skulle komme tilbake, og så skulle man fremforhandle det som går på særalder. Og i stedet for å ha litt is i magen, og ha litt tillit til partene i arbeidslivet, så har man hoppet bok over det, fått en lovendring, og vipps, så risikerer man å måtte stå 10 år lenger. Det mener vi er uryddig, og at det strider mot trepartssamarbeidet, og få til et best mulig arbeidsliv. I dette tilfellet politiet, men det kan være innenfor mange andre næringer og organisasjoner. Så vi mener at det skulle ha vært gjort ved et bord, og ikke ved lovendring. Vi synes det er urent trav. Det han egentlig sier er at spillereglene i samfunnet er under angrep når det gjelder denne yrkesgruppen. Politiet er jo et maktorgan i samfunnet. Det er et utrolig viktig demokratisk prinsipp at vi tar styringssignal.
når lovgiver kommer med lovgivning på et område, det gir oss føringer på andre områder, så følger vi det naturligvis. I forlengelsen av dette, hvem skal lede det politifaglige i norsk politi? Synes du at, Skulstad, at det bør være noen med politifaglig bakgrunn som har ansvaret for de polisiære oppgavene? Ryggraden og bærebjelken i norsk politi, den er og den vil være den politifaglige grunnutdanningen og med mye tilleggsutdanning. Nå er vi så heldige at de som søker politiet i dag, mange av de har faktisk en bachelor på forhånd. Det er veldig, veldig utdannet. Det er ikke dermed sagt at ikke politiet trenger både ledere som har leder store virksomheter. Det er slik at en politidistrikt, det disponerer ressurser fra 500 millioner til over 3 milliarder. De har mange hundre ansatte, opp til over 3000 ansatte. Det er betydelige lederjobber, og her kan det være mange bakgrunner som kan kvalifisere til å lede politiet. Politifaglig bakgrunn. Så svaret ditt er egentlig da at du trenger ikke ha politifaglig bakgrunn. Kan en samfunnsviter lede en etterforskningsavdeling? Hvis du tar for eksempel et spesialområde som økonomisk etterforskning, jeg har selv jobbet i Økokrim i flere år, jeg har en av mine aller beste etterforskere jeg noen gang har møtt, var en revisor. Han hadde også annen samfunnsvitenskapelig utdanning. Han tenkte som en politi, skulle være politi hele livet, og han har jobbet med dette i mange år. Så det er ikke noe enkelt svar, men hovedregelen, polisiære klassiske oppgaver, blir ledet av personer med politiutdanning. Men vi skal løse samfunnsoppdraget. Jeg tror vi må flytte blikket ut mot det vi er til for. Det er befolkningen, og for at vi skal være relevante og løse samfunnsoppdraget på en god måte, så trenger vi politifolk, jurister, vi trenger økonomer, vi trenger analytikere, samfunnsvitere, og ikke minst, vi trenger folk som er rågode på digitale, mange ulike digitale oppgaver. En ting vi har hørt mye om, og som vi også hadde oppe til debatt for 2 år siden, var etterforskningsløftet, og politikerne snakket gjerne om det. Mangelen på etterforskningskapasitet går ut over tryggheten og rettssikkerheten. I 2020 ble det på statsbudsjettet bevilget 83 millioner kroner for å styrke etterforskningsfaget. Og dette etterforskningsløftet har jo flere fokus. Har dere levert på alle plan her? Før denne debatten så tok jeg en liten utsjekk. Vi har en lista med mange punkt på dette etterforskningsløftet, som har vært veldig viktig. For det første så ser vi jo, og det har jo statsministeren kommentert til mange omganger nå, norsk politi er bedre på det å verne det aller svakeste, seksuelle overgrep, overgrep mot barn, utnytting av barn. Og jeg tok den sjekk på lista, av de 20 punkter så har vi levert på 16 av dem. Vi er godt i gang med to-tre av dem, og så er det 2 som er under utvikling. Og vi har levert i tillegg også på betingelser, økonomiske betingelser som er bedre for de nye unge etterforskerne. Riksrevisjonen har kritisert oss for at det er for stor gjennomtrekk. Så vi har levert også på den første delen der. Etterforskningsløftet, det er godt i gang det. Hva var det jeg hørte nå, Håkon? Punkt 9, som går på å rekruttere og beholde etterforskere. Hørte jeg deg si at det er noe vi må sette litt fart på og kvittere ut, for disse politikerne har jo på en helt utmerket måte bevilget 83 friske millioner til et etterforskningsløft. Det er jo guddommelig, for å bruke et sånt ord når man er her i Agder. Vi ser at vi har kommet godt i gang med å levere på den delen. Men vi har erfart at 83 millioner på dette, det er veldig bra, det er øremerket Stortinget, men vi har erfart at det ikke er nok. Vi har derfor bestemt at vi skal omdisponere ytterligere 83 millioner til spesielle grupper som det blir peket på. Det går de som er etterforskningsledere og andre spesielle nøkkelfunksjoner på etterforskningsområdet. Betyr det at dere mener lønn er et virkemiddel? Dere må gå inn og gjøre noe med lønnen, og du lover at det kommer dere til å gjøre, og også med karrierestigen i politiet? Vi lover at vi skal bruke 83 millioner på helårsvirkning med å omdisponere
for å styrke lønnsbetingelsene, for å beholde, rekruttere og beholde de flinke folkene på etterforskningsledelse og på ulike andre nøkkelfunksjoner. Og Sigve, dette har vi diskutert en periode. Vi skal komme i gang og bruke disse pengene. Kan vi bli enige om 1. november? Altså, dette er jo såpass positivt at du har faktisk vært med og finansiert hele debatten her også med de pengene som du har. Så dette er jo faktisk... Nei, jeg blir jo litt sånn satt ut. Altså. Gitt at rammen er at man skal styrke etterforskningsfaget i det hele, knyttet til både jurister, knyttet til sivile, politisivile, knyttet til både særorgan, politidistrikt, at du treffer litt sånn bredt i forhold til å få til en bedre etterforskning. For det å etterforske seksuelle overgrep mot barn er noe som vi i Politiets Fellesforbund selvfølgelig stiller oss 110% bak. Så hvis dette er litt sånn rammet og 1. november, Håkon, så har vi utrolig mye positivt å prate om. Så det var en glad nyhet. Fikk vi en nyhet her nå? Ja, det var faktisk en glad nyhet. Ble du litt satt ut? Ja, jeg ble litt satt ut, så vi er litt glad, vet du. Så man ønsker jo at man skal gjøre en optimal jobb. 83 friske millioner er mye penger. Ok, men la oss få dette her klart. Det kommer 83 friske millioner. Og her er dere innstilt på å gå inn og bruke disse pengene slik som PF og politifolket har ventet på i lang tid, som et lønnsincitament, at dere også vil gjøre noe med denne karrierestigen, og at dere vil gjøre noe med lønnsnivået. Er det helt korrekt oppfattet? Nesten. Vi sier ikke karrierestige. Vi sier at her må vi gå målrettet inn, og dette treffer naturligvis vesentlig politiutdannet, men vi skal også snakke med juristerne i politiet, og det kan være spesielle dataingeniører, det kan være andre grupper. Så vi skal invitere både Sigve og de andre gruppene, organisasjonene, inn til en god dialog om den omdisponeringen vår for det første, og den løsningen vi skal finne frem til. Men her må vi treffe spist. Riksrevisjonen er tydelig på, det er noen nøkkelfunksjoner, etterforskningsledelse. Det handler om å få treffe saken når det anmelder sak til oss. Og det som politi starter å jobbe med i sak, ha en god etterforskningsleder, en klok person, ramme inn saken, sette på de riktige ressursene, og sikre god framdrift og et godt resultat. Litt av problemet vårt er at vi bruker for mye ressurser over på etterforsker for bredt, og ikke mot riktig tema. Disse ressursene her er nøkkelressurs for å holde oss på sporet. Ok, vi må ta et tema til slutt her, og det har jo vært mantra i mange, mange år som vi har fulgt fra Stortinget begynte å diskutere nærpolitireformen. Tettere på, nær politi. Har vi fått et politi som er tettere på, Bolstad? Svaret er nei, og det er endelig. Per i dag. Det vi imidlertid har fått til, det er en bedre spissberedskap. Et beredskapssenter på Taraldsrud, vi har fått 3 helikopter, vi har fått en bedre etterforskning, en bedre kvalitet i det aller meste av det som norsk politi leverer, og det er jeg også stolt av. Og vi har hatt fokus på, som jeg var inne på i stad, dette med å etterforske seksuelle overgrep mot barn, der vil vi bli bedre. Men alt av evalueringer fra Justisdepartementet, mange fra politidirektoratet, DIFI, tilbakemeldinger fra våre lokallagsledere i PF, fra ledere med mere, og også de faktiske tallene, viser at vi har ikke kommet tettere på befolkningen. Så der har man en kjempejobb å gjøre fremover. Det bevilget en del flere stillinger. Ja, det skal Monica Mæland og regjeringen ha for. Rett skal være rett. Noen milliarder har også kommet. Rett skal være rett. Men vi har ikke kommet tettere på befolkningen. Og det er det som har vært vårt klu og vårt fokus i denne saken. Og det var en av hovedintensjonene med nærpolitireformen. Og vi har spurt befolkningen. 30 000 svarte fordi vi gjorde det digitalt. Og de 30 000, det ga oss et tydelig signal. For oss så ønsker vi at flest mulig av de tjenestene politiet leverer, ønsker vi å ha selvbetjening på. Altså, kan vi løse det digitalt på samme måte som du går inn til andre offentlige myndigheter, så er det mange oppgaver som politiet leverer som ønsker å løse digitalt. Det var det første. Og så ønsker vi å kunne snakke med politiet. Vi er ikke fornøyde med den ventetiden vi har på 0-800. Vi ønsker å kunne chatte med politiet etter kl. 3 om ettermiddagen. Og skulle bare mangle. Og vi ønsker å kunne ha en videosamtale. De sakene som er veldig alvorlige og aller viktigste for oss, der ønsker vi å møte politiet fysisk. Så vi ønsker å komme i gang og ta steget videre nå og differensiere for å møte de forventningene til befolkningen. Men vi ser jo i den politiske debatten, så handler det veldig mye om
distrikter, da. At man ikke er tett på folk. Og vi ser jo også at statsministeren var ute og sagt at vi skal tilsette flere folk ute i politidistrikter, dobbelt så mange som på sentrale kontor. Er ikke det en innrømmelse da av at man ikke har oppfylt nærpolitireformen? Nå skal jeg være forsiktig og si velkommen ned til statsministeren. Jeg hadde tenkt å si det til Sigve. Men vi sa høsten 2020 at de nye ressursene som vi har fått, og vi har fått veldig mye ressurser i de siste årene, det skal gå ut til de geografiske enhetene. Vi har fått ytterligere mer ressurser i 2021. Det skal også gå ut til de geografiske enhetene. Vi er ikke i mål ute på den delen. Og vi kan naturligvis bli bedre på tilstedeværelse, men vi må nyansere det slik at vi bruker mindre ressurser på unødvendige oppgaver, og da kan vi bruke mer ressurser på de oppgavene som er viktige for folk. Ja, vi i Politiets Fellesforbund forholder oss til intensjonene og den klare lovnaden når nærpolitireformen ble fattet i juni 2015. Og hovedintensjonen var at du skulle komme tettere på befolkningen. All forskning, og dette er jo ikke føleri, det er forskning, viser og vi kan dokumentere at vi har ikke kommet tettere på. Derfor har vi også spurt på en annen debatt vi hadde her på Strand Café, alle våre 12 lokallagsledere som har surfa gjennom sine politidistrikt og sjekket opp om man har kommet nærmere eller ikke, man har ikke kommet nærmere. Så det er fakta. La oss nå være såpass voksen og liksom erkjenne det at det er fakta per i dag. Og så tar vi den videre. Og så er det mye positivt som er gjort, som vi også har diskutert med politikerne. Og rett skal være rett. Ære den som ære spør, folk står på. Men la oss nå være såpass ærlig og voksen og si at det må komme tett på. Det har vi ikke gjort. Befolkningen har gitt den tilbakemeldingen, selv om norsk politi har en skåret høyt på innbyggerbarometeret. Helt fortjent. Men vi har ikke kommet tett nok på. Så la oss nå være enige om det, og så kan vi stake ut kursen litt videre fremover. Så kanskje kommer vi tettere på. Det må jo være hele intensjonen. Det var jo hovedintensjonen. Så enkelt og så vanskelig. Det er for løsninger. Der må jeg si tusen takk til dere to. Skal vi ha et lite sceneskifte her? Vi skal sprite mikrofonene litt grann. Og borda. Vi skal fortsette å diskutere mye av de samme problemstillingene, og jeg ønsker velkommen til justisminister Monica Mæland. Du kan stille deg her. Og så har vi Lene Vågslid, som er leder for justiskomiteen på Stortinget. Jeg tror du må gå rundt. Det er litt trangt om plassen her. Mæland, jeg har lyst til å begynne litt med å spørre om denne konflikten mellom POD og disse påstandene fra PF om at POD tar seg til rette og overstyrer lokalt. Er det noe du er kjent med? Nå vet jeg at PF vet at det er valgkamp. Og jeg vet at de fryktelig gjerne vil at jeg skal mene noen ting jeg absolutt ikke har noe med. For eksempel koding og styring. Jeg har noe med å lage rammebetingelser, Stortinget har noe med å lage lover og regler, og så forventer vi at det følges opp. Det vi blir kritisert for av ulike gjennomganger som er gjort blant annet av politiet, det er at vi som politikere detaljstyrer for mye. Så jeg har tillit til at POD forholder seg til de lover og regler som gjelder, og at partene, og da er det jo flere enn PF selvfølgelig som sitter rundt det bordet, blir enige om spillereglene. Og så er det jo også sånn at i denne kodesaken så har vel PF faktisk gått til søksmål, så det er en sak som domstolene skal ta stilling til. Men du er øverste leder for Absolutt. Dette feltet i landet, og har du da ikke noe mening om at fagforeninga reagerer på måten et organ som ligger under deg opptrer på? Det sa jeg ikke. Jeg kan ha mening om veldig, veldig mye. Men jeg sa hva jeg kommer til å mene noe om her, og hva jeg kommer til å gjøre i jobben min. Der kommer jeg til å være veldig ryddig, selv om det er valgkamp. Så kommer jeg altså til å være veldig tydelig. Jeg hadde et møte med PF knyttet til etterforskningsløftet i sommer. De ba om et hastemøte i juli. Det fikk de. Og det som da fremkom på det møtet, de har sagt det er en sak som angår partene, og det skal jeg følge opp med POD. Nå er POD på eget initiativ greid å rydde vei her, det er veldig bra. Og den dialogen må de ha, ikke bare med PF, men også med de andre foreningene. Vi har noen spilleregler, og de skal vi også følge. Vågslid, hva tenker du om forholdet mellom fagforeninga og POD?
Nei, jeg mener at det mer politisk da, enn det justisministeren legger opp til her. Det er ganske klassisk høyrepolitikk å avpolitisere ting. Stortinget har jo for eksempel hatt debatten om endring av lensmannstittelen. Den ble endret, men da var jo Arbeiderpartiet etter klare innspill fra Politiets Fellesforbund veldig opptatt av å påpeke at om en endrer en titel, så må det ikke bety at du endrer det materielle innholdet. Det ble dessverre nedstemt, men det er jo en politisk måte i hvert fall å styre det på. Det andre som gjeng på særaldersgrensa, det er jo i aller høgste grad en politisk sak. Her kom jo regjeringen til Stortinget med endringer i lovverket, og høppa bukker vi forhandlinger med partene i arbeidslivet. Så det er nok ingen tvil om at for Arbeiderpartiet sin del så er trepartssamarbeidet helt grunnleggende. Vi mente i særaldersgrensesaken at saken måtte tilbake til forhandlingsbordet. Det er det den hadde hørt hjemme. Skal du ikke mene noe om særaldersgrensa heller? Jo, men i all verdens navn rike selvsagt skal vi det. Vi fremmet en sak til Stortinget, og Stortinget vedtok det lovforslaget. Og så skjønner jeg at PF og Lene mener at det er udemokratisk, men det er altså Stortinget Arbeiderpartiet som mente det, ikke bare jeg. Ja, nettopp. Så de vedtak i Stortinget man er uenig i, de er udemokratiske, og da følger man ikke spillereglene, mens de man er enig i, da gjør man det. Sånn mener jeg det ikke er. Det er selvsagt politikk, hvilke aldersgrenser vi har, og det å la folk stå i jobb lengre, hvis de ønsker det, det mener vi er et viktig politisk budskap. Men hva mener dere da om særaldersgrenser i politiet? Det er et særgode som politifolk har. Nå hørte vi fra Pods side her om at man stiller spørsmål ved om ledere kan ha helt andre bakgrunner og dermed ikke være omfattet av særaldersgrenser. Hva tenker du om det? Men det er ikke alle som er omfattet av aldersgrensene. Det kommer an på hvilken jobb man har. Det innholdet i jobben som avgjør dette. Det er hvilken belastning man har i jobben som avgjør dette. Men er du for å tilsette da flere med en helt annen bakgrunn enn politifaglige i politiet? Ja, vi vil komme til å trenge annen kompetanse også enn den politifaglige. Vi har nå nådd 2 per 1000, det er jeg utrolig stolt av. Jeg håper ikke noen har tenkt å ødelegge det ved å være mer opptatt av å leie nye kontorlokaler heller enn å ansette flere politifolk. Og så kommer vi til å trenge også annen kompetanse, og vi trenger også annen kompetanse og mangfold i ledelsen av politiet. Det tror jeg ikke PF heller er uenig i. Vi laget en politimelding som vi la frem i fjor sommer, hvor dette var en, og det var også Stortinget enig i oppfattere, at vi trenger også et større mangfold, også annen kompetanse. Men vi skal hovedbære bjelken enn politifaglige. Ja, vi er jo enige at vi har behov for mangfold i politiet, men det som vi har kritisert og diskutert en del de senere årene, det handler jo om at den ansett politifolk i sivile stillinger for å bli telt som politifolk. Altså, det er jo en utfordring når vi snakker om behovet for å utnytte politikraften. Vi mener at vi trenger både IKT-kompetanse, sivile ansatte, påtalejurister og politifolk. Men det blir ganske hult hvis en for eksempel skal feire at en når 2 per 1000, og så ser en bak tallet at veldig mange av de politifolkene vi nå snakker om, de er ansatt i sivile stillinger. Derfor er vi varslet at vi ønsker en tillitsreform i offentlig sektor. Vi vil gange gjennom målstyring, byråkrati. Vi ønsker jo å ha en gjennomgang av politidirektoratets rolle og mandat. Vi vil ikke legge det ned, som andre partier vil, men vi mener det er behov for det. Og det er den politiske måten å kanskje angripe en del av det som Politiets Fellesforbund, men også NTL og andre fagforbund, jevnlig TKUP-makon, en frustrasjon av å ikke bli hørt, sitte i det som oppleves som skinnprosesser, der en får en opplevelse å ha medvirkning helt til det nærmer seg en finale, og så slipper det. Det hører vi fra tillitsvalgte fra nord til sør, og det må vi ta på alvor. Ja, nå er det jo sånn at denne regjeringen virkelig har satset på det politifaglige. Vi har altså 3600 flere ansatte i politiet i dag enn det vi hadde i 2013. 2500 av de er politiutdannede. Så tallenes tale er klinkende klar, og jeg undrer meg veldig på hva Sigve egentlig prøvde å fortelle oss her i sted, når han sa at vi er ikke tett på folk. Fordi vi er helt enige om at vi trenger flere politifolk i politidistriktene, på patruljene. Det varslet vi allerede for et år siden i politimeldingen, at det var vår satsing nå videre. Men vi er da kommet tettere på folk.
politikontor som tidligere hadde åpent 3 dager i uken mellom 8 og 4, de er nå bemannet hele døgnet. Vi har haft sterke fellesenheter, enheter som jobber med digital kriminalitet, som skjer hele døgnet, hele uken, hele året. Disse fellesenhetene i politidistriktene, de jobber da i hele distriktet, med saker fra hele distriktet. Det er klart det er tett på folk. De har hatt rekordmange saker nå med overgrep mot barn avdekkes. Det betyr jo at politiet gjør en viktigere jobb og en bedre jobb enn tidligere, når man greier å ta disse sakene, etterforske de. Og så er det jo sånn at politireformen, ja, vi skulle nærmere folk, vi skulle gjøre en bedre jobb, vi skulle øke kvaliteten. Det har vi også gjort. Vi har økt kvaliteten, og vi gjør en bedre jobb enn tidligere. Det er kjempeviktig. Og så er vi ikke helt i mål. Men for et par veker siden så sa statsministeren at Høyre nå lover en bemanningsvekst som er dobbelt så sterk ute i de operative tjenester som på sentrale kontor. Er ikke det en innrømmelse da av at dere ikke har fått flere politifolk synlige der folk er? Ja, men altså politifolk synlige, poenget er, man må jo spørre, greier politiet å bekjempe og forebygge kriminalitet? Det er jobben de gjør. Det er ikke hvor ofte du ser de, men det er jobben de gjør selv. Tror du ikke det betyr også, noe for folk flest? I Finnmark for eksempel, at det ikke er brannfolk som rykker ut på en ulykke? Ja, det kommer an på ulykken. Hvis det er en bilbrann, så er jeg veldig glad for at det er brannvesenet som kommer først. Men det er ikke bilbrann det er snakk om. Det er jo alvorlige trafikkulykker der brannvesenet har rykket ut. Ja, men det er faktisk på titelvarslinger. Så er det trafikkulykker selv. Så brannfolk rykker ut på ulykker som er brann i bil? Ja, nå er det slik at veldig ofte så kommer brannvesenet først på en del oppdrag, og mange av de handler blant annet om bilhull, men det er en annen debatt i og for seg. Poenget er bare, det er jo ikke noe erkjennelse av at vi har gått i feil retning. Vi har gått i helt riktig retning, men vi må gjøre ting i rekkefølge. Vi har bygget nå sterke politidistrikt. Vi har sterke operasjonssentraler. Jeg snakket med brannsjefen i Arendal forrige uke, og han sa, ja, vi rykker ut, men takket være operasjonssentralen, så har jeg politiet på øret fra første sekund. Så det du sier er at dette er et løp som er planlagt sånn innenfor politireformen, at man da nå må troppe opp og ha mange flere ansatte i politidistriktene, men det hadde dere egentlig ikke tenkt å gjøre før nå. Nei, men dette sto i politimeldingen som vi la frem i fjor i juni, så de som ikke har fått med seg det har jo ikke fulgt med i debatten. Vi har sagt vi må styrke nå de geografiske enhetene, vi må styrke patruljene, og det skal vi gjøre ved å bygge ned fellesenhetene, ved å øke opp antall politidistrikt, ved å leie flere kontorlokaler. Okay. Skal gjøre det. Og vi begynte allerede i fjor. Over 70% av nyansettelsene kom i det geografiske. De er helt i rute, regjeringen. Ja, nei, de er ikke det. Altså, jeg har 8 år i justiskomiteen, og har møtt 8 justisministerer i de 8 årene. Og hovedproblemet er jo, når vi er ute, den frustrasjonen som jeg opplever at justisministeren ikke forstår. La meg ta et eksempel. I Hjartdal kommune så hadde han et lensmannskontor som var oppe veldig lite, og så fikk han beskjed om at han skulle legge ned det, mens vi skulle styrke politistasjonen på Notodden. Vi skulle få mer ut av leggende enkelte lensmannskontor. Det var vi enige i, og alle som har vært med på det vet at det kostet litt å stå i den stormen, men det var fornuftig det. Problemet er at når du besøker Notodden politistasjon i dag, så er det færre ansatte der. En er svekket de gjenværende tjenestestedene i stedet for å styrke deg, selv om Stortinget har vedtatt det 2 ganger at den skal gjøre det. Jeg er utfordret alle Erna Solbergs justisminister er på akkurat det her, og ingen kan svare. Før nå så kommer han med et løfte som jeg er enig med programlederen i. Det kan ikke tolkes som noe annet enn en form for erkjennelse at vi har hatt rett, og det kan jeg jo bare se til forliket om nærpolitireformen for å skjønne. For vi ga et løfte til innbyggerne. Vi sa at lensmannskontoret i den og den og den og den kommunen, det kommer til å kunne bli lagt ned. Men tilbake så skal de kunne få sterkere lokal beredskap, bedre responstid, og de politistasjonene vi har skal styrkes. Når det motsatte skjer, da holder du folk for narr, du holder politifolk for narr, men du holder også de partier som var med på reformen for narr. For det reformen var viktig, og alt som har skjedd i forhold til investeringer på beredskapsfeltet, oppfølging av Gjørv-kommisjonen, veldig viktig, helt nødvendig, men vi var aldri med på at det skulle gange på bekostning av førstelinje av ytre ledd, og det har det gjort.
Ja, vi er helt uenige. Det har vært helt nødvendig å bygge opp sterkere operasjonssentraler. En klar oppfølging av Gjørv. Det har heller ikke vært mulig å gjøre alt på en gang. Men når vi fikk tidenes politisatsing i fjor, 400 ekstra mannskaper. Det har aldri vært ansatt flere i en gang. Så har vi sagt, så sa vi allerede i fjor, at det skal gå til de geografiske enhetene og styrke patruljene. Det bestevennen der i Senterpartiet skal gjøre, det er jo nå å reversere hele reformen. Det er jo livsfarlig. Det er å skru klokka tilbake, det er å legge ned POD. POD har vært helt avgjørende i den koronakrisen vi har vært i. Vi har et helsedirektorat, det er jo ingen som vil finne på å legge det ned, men POD er liksom blitt en enhet som ikke gjør noe som er viktig i folks øyne. Jeg er helt uenig. De har vært helt avgjørende for den jobben vi og politiet har gjort. Og så er det jo veldig bra da, når noen ønsker å svartmale situasjonen til den etaten som har fått mest penger og mest folk i disse årene. Tryggheten til folk øker. Tilliten til politiet øker. Fordi det gjøres en så utrolig viktig jobb i alle politidistrikt. Og så er det jo ikke sånn at du kan telle antall ansatte på et kontor i Notodden. Du må jo telle alle de som nå jobber i fellesenhetene, med analyse, med etterretning, med forebygging. De jobber jo ikke, selv om de har adresse et annet sted i fylket, så jobber de jo ikke bare med saker der. Når noe skjer i Risør, så er det jo fellesenheten i Kristiansand som følger opp de sakene. Du teller feil, Vågslid? Ja, nei, jeg gjør ikke det. Og deg som vi kan jo etterprøve det. Det jeg synes er problematisk, det er at du som justisminister nummer 8, ikke en større erkjennelse av de problemer som folk beskriver ute. Altså, der jeg er fra i Vest-Telemark, så må vi regne med at det kan ta flere timer før politiet kommer. Og ikke, nå snakker vi ikke om en brand eller trafikkulykke, sånn generelt. Så det er jo ikke slik at fellesenhetene er ute og kjører. Fellesenhetene driver til patruljer. Men disse oppslagene kan jeg vise deg fra alle deres 8 år i regjering. Norge er forskjellig, og vi har utfordringer i deler av dette landet, men det er ikke en konsekvens av politireformen. Det er en konsekvens av det landskapet vi lever i. Nei, vet du, det som er problemet, det er at den ikke er finansiert en enorm reform. Det er at den har 8 statsråder på å prøve å gjennomføre en så tungråd reform, at resultatet vi nå ser, er ganske dårlige lokalt. De er veldig gode organisatorisk, men det er jo et problem hvis du leverer eller anmelder en straffesak i dag, og du blir standet så lenge i kø på grunn av sprengt kapasitet i straffesakskjeden, at du ender opp med at den kriminelle får strafferabatter. Så jeg mener det er en rettssikkerhetsutfordring når vi har brukt milliarder, og det er bra, på beredskapssenter, politihelikopter og så videre, bygd opp tunge lederstrukturer i toppen, og glemmer ytre ledd. Den kritikken har vi gjentatt i hele stortingsperioden med tale for døve ører, men allikevel så kommer det ikke å nå løver å øke bemanningen ute i distriktene, og det må jo være en grunn til det. Etter min mening så er det alt for sent. Det skulle vi ha hatt i startsfasen av reformen, slik at vi fikk det nærpolitiet som et samlet storting faktisk løver folk. Jeg mener det ville vært helt feil å først begynne med geografiske enheter og siden ta alt det andre. Du må begynne i en ende. Jeg mener vi begynte helt riktig ende. Så skjønner jeg at du synes du har hilst på fryktelig mange justisministre. Ja. Men poenget er jo ikke hvem som er justisminister. Poenget er jo hvilken jobb regjeringen har gjort. Og beredskap og politi har også vært topprioritet. Det har aldri vært bevilget mer penger, aldri vært flere ansatte, men så blir vi jo ikke ferdig. Og vi må jo snakke om mer enn systemet. Ja. Vi må jo være opptatt av innholdet i den jobben som gjøres. Og da er det sånn at folk er på gata, men folk er også på data. Og skal du bygge ned fellesenhetene som dine venner skal, skal du gjøre om på hele strukturen til politiet. Hvis du er mer opptatt av å leie nye lokaler rundt om i landet enn innholdet i jobben, ja, så går vi i feil retning. Vi trenger et politi som er i stand til å løse dagen og morgendagens løsninger. Ikke skru klokka tilbake. Det å legge ned POD, det å skru klokka 20 år tilbake, det å politisere politifaglige avgjørelser, som vi er helt avhengig av at noen med politifaglige vurderinger kan gjøre. Sånn at vi må videre. Vi skal styrke politidistriktene. Det har vi sagt, det har vi også vist. I fjor så gikk altså over 70% av nyansettelse til politidistriktene. Så det er ikke noe vi kom på nå fordi det er valgkamp. Det er altså noe som skjedde allerede for et år siden. Vi vet jo ikke hva slags regjering vi får til høsten, om du fremleder seg justisminister, eller kanskje du blir justisminister. Men i så fall så skal jo du samarbeide med Senterpartiet. Hvor enig er du med Slagsvold Vedum i hans kritikk?
Nei, men jeg veldig enig i virkelighetsbeskrivelsen av høsten det ute i lokalsamfunn og politidistrikt. Men vi jo ikke enig i at for eksempel var feil med politireform. Det var det. Altså oppfølgingen etter Gjørv og 22. juli var noe med i Arbeiderpartiet tok på det høyeste alvor. Så vi enige i at man er nødt til å styrke nærpolitiet. Jeg mener det ikke gjøres gjennom å gjenopprette nedlagte lensmannskontor. Jeg mener vi må styrke de gjenværende kontoret vi har. Og så ønsker Arbeiderpartiet å etablere noe som vi kaller for lokale nærtjenestesenter, som skal inneholde både digital veiledning, juridisk rådgivning, du kan møte politiet der, kanskje du kan få ordnet med pass og førerkort etter hvert. Kan ligne litt på det Grete Faremo jobbet med i City, som ble omtalt som lokale rettssentra. Så vi har jo en litt mer moderne distriktspolitikk, vil jeg mene, da. Men nå er jo ikke Senterpartiet, så må være litt snille med deg, men vi ønsker i hvert fall å få sørge for at folk har et punkt der de kan møte politiet og vite at de møter politiet, men der du jo kan få bedre hjelp til den digitale byråkratiske jungelen. For som vi hørte fra politidirektoratet her i stad, så er det jo flere og flere ting du kan løse digitalt. Det er veldig bra, men det betyr ikke at det er enkelt for folk å bruke disse digitale tjenestene. Det kan være behov for bedre veiledning på det. Så jeg tror at Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV, vi kommer til å finne veldig godt ut av høyt med Vima framtidens politi. Der vi mener at vi må ha et styrka nære politi. Vi må gjennomføre det etterforskningsløftet. Vi må løse påtalekrisa, og vi må sette i gang for alvor med arbeidet med kultur og ledelse, som vi går ganske sent under dagens regjering. Mæland, frykter du at en Arbeiderparti-Senterparti-regjering, i alle fall, nå vet vi ikke så mye om hvem andre som blir med i denne regjeringen, om det får også regjere sammen med SV og Senterpartiet, da. Frykter du en sånn regjering vil reversere mye av det arbeidet du har sett i gang? Det er sånn, og nå er jeg med Lene, vi må jo være, vi skal jo være litt begrenset slem med de som ikke er her. Det lærte jeg når jeg vokste opp, og det tror jeg er en god leveregel. Men jeg er nok, jeg frykter nok, og særlig, nå skal vi ikke stole på målinger, jeg stoler ikke på de, jeg venter på 13. september. Men det er klart at noen, en god del målinger viser at Arbeiderpartiet faktisk ikke blir størst i et sånt regjeringssamarbeid. Og hvis Senterpartiet, som har gått veldig høyt på banen, de har gjort politireformen til en av sine hovedsaker, det å reversere den, det er vel den og Troms og Finnmark som står øverst på listen deres. Så er det klart at hvis man nå skal, hvis politiet nå skal bruke tid på å skru klokka tilbake, hvis vi nå skal ha flere politidistrikt, vi skal ha færre fellesenheter, vi skal ikke ha et politidirektorat, og ikke vet hvem som skal ta den jobben som politidirektoratet gjør. Et av våre minste direktorater, men de gjør en utrolig viktig jobb. Det er veldig sjelden noen går i tog for et direktorat, men jeg mener altså at noen må stå opp og si at dette er galskap, det er man holder på med. Man skal skru klokka 10 og 15 år tilbake. Det er ikke svaret. Nå må vi ha et politi som er i stand til å møte ny kriminalitet, nye utfordringer. Vi må ha kompetanse, vi må ha et regelverk, vi trenger flere spesialister i politiet, og vi trenger mer mangfold. Og så må vi hele tiden jobbe og utvikle et regelsett som gjør at politiet har hjemler til å få gjort jobben sin i en situasjon hvor mer kriminalitet for eksempel foregår på nett. Sånn at, og jeg har jo lest Senterpartiets program, det står veldig lite der om vold, overgrep mot de aller, aller svakeste blant oss, nemlig barna våre. Vi ser altså rekordmange saker. Vi er nødt til å ta dette veldig på alvor. Og da må vi jo ikke være opptatt av nye reformer og nye strukturer og nye organisasjoner. Vi må bygge videre på det nå som gir kvalitet og som gir mye bedre grunnlag for å gjøre en jobb nå i det videre. Vågslid, når du snakker, og vi hører på Slagsvold Vedum har snakket om politireformen, og vi hører da justisministeren snakke om dette, så slår det meg at jeg føler at du står egentlig mye nærmere henne enn Slagsvold Vedum. Jeg tror Arbeiderpartiet står godt midt i, som ofte plager dere. Synes justisministeren bruker... Men er dere en garantist for at dere ikke reverserer alt dette og skal begynne å gjenopprette masse lensmannskontor? Ja, men... Er Arbeiderpartiet en garantist for at Senterpartiet ikke vil få gjennomslag for det i en eventuell regjering? Nei, jeg utstedt ingen garantier eller ultimatum. Det som er viktig for oss, det er å gjennomføre det folk er løvet.
det Stortinget har vedtatt. Og da merker jeg, nå sa Monica akkurat at ikke vi skulle snakke så mye om de som ikke var her, og så gjør vi det likevel. Ja, vi gjør det. Så vi må la det, altså det, Senterpartiet får svare på sin politikk selv, med gjeng til valg på å styrke det nære politiet, etterforskningsløftet, påtalekrisa. Vi vet at det blir kamp om kronene. Arbeiderpartiet sine alternative budsjetter, de er etterrettelige, vi har ikke penger til alt hele tiden. Men står ikke du nærmere Mæland enn Slagsvold Vedum? Ja, men du vet, i justispolitikken så ville folk blitt overrasket og enige med egentlig jeg på tvers av mange partilinjer. Men når det gjelder behovet for å styrke politiet i distriktene, så står vi nærmere Senterpartiet enn okay. Høyre. Men vi skal ikke styrke politiet. De skal jo ha flere kontorer. Vi får ikke noe mer, bedre politi av den grunn. Men vi må ikke snakke om Senterpartiet, de er ikke her. Vi vil ikke ha flere kontor, vi vil ha flere folk. Men da trenger vi en politisk styring. Det er at med Høyre i regjering så vet man hva slags justispolitikk man får. Nei, det gjør man får ikke. En tipp-topp prioritering av politi og beredskap. Med Arbeiderpartiet i regjering så aner vi faktisk ikke hvilke politi vi får. Nei, jeg er helt uenig. Det har de siste 8 årene vist med 8 forskjellige statsråder, FRP ut og inn av regjering, og politibudsjetter som ikke tek høgde for at politiet stand i reform. Jeg er helt enig med statsråden i at det med, hvis det skulle bli en ny rød-grønn regjering for eksempel, det må jo valget vise med vekk høsten det blir. Norske valg er ofte veldig jevne, men det er at vi ikke skal påtvinge politiet en ny reform. Vi må gjennomføre det Stortinget har vedtatt. Vi må levere på løftene vi ga. Og så er vi nødt til å ha et politi som er både spesialisert for morgodagens kriminalitet, men som også kan håndtere det som av og til blir omtalt som hverdagskriminalitet. I Sverige snakker de mer om mengdkriminalitet, og det opplever vi at vi møter veldig lite forståelse for når vi diskuterer med Høyre, og er jo FRP, og det må gange an å gjøre begge deler, og da vil vi jo ha levert på de løftene folk fikk om et styrket nærpoliti, at offer ikke skal stande i lange køer. Vi må bruke noen få minutter til slutt på etterforskningskapasitet. Det er noe som jeg vet dere begge to har vært veldig opptatt av. Og nå hørte vi Podd si at de mener de er i rute, og at de skal gå nye runder med fagforeningene. Er det ditt inntrykk? Ja, nei, begge deler. Det som kommer fra politidirektoratet her i stad, det har ikke jeg hørt om før. Så om de klarer å omdisponere så store penger til etterforskningsløftet, så er det veldig positivt. Det jeg er bekymret over, det er de tilbakemeldingene vi får fra enkelte tillitsvalgte rundt omkring i politidistriktene, at pengene som er satt av til etterforskning, gjenger ikke til det. Altså, vi hører at det blir bruket til noen plasser politibiler, noen plasser til andre ting, og vi vet at enkelte politidistrikt sitt handlingsrom har vært veldig trångt i mange år, og bekymringen min er at ikke pengene når ut der de skal, og det er et politisk dilemma. For det som justisministeren sa, så vi må helst ikke detaljstyre for mye. Politiets fellesforbund og andre ber kommer ikke detaljstyre for mye, men jeg mener vi må begynne å reflektere litt høyt i høsten vi skal få satsninger til å nå reelt ut når vi ser at pengene ikke havner der de skal. Okay. Mæland, det ble bevilget 83 millioner på statsbudsjettet for 2020 til dette etterforskningsløftet. Er du fornøyd med det du har fått ut av de pengene? Ja, jeg er fornøyd med veldig mye av det som er skjedd. Veldig mange av disse punktene er fulgt opp. Det opplever også at Politiets Fellesforbund mener, og at man er kommet godt i gang. Og jeg hadde et hastemøte i juli, fordi de ba om det, nettopp for å diskutere hva som er status. Er det noe som gjenstår? Men vi har altså fått, fra 2015 til 2020, 500 flere rendyrka etterforskere i norsk politi. La oss snakke om tiden, ja. Men etterforskningstida, hvis vi snakker om etterforskningstida man bruker på alvorlige saker, så er jo ikke den gått vesentlig ned. Nei, men sakene er blitt vesentlig mer komplisert. Vi ser jo det på en del, blant annet disse store overgrepssakene. Vi kan ha en gjerningsperson, vi kan ha mange hundre offre. Det er store, kompliserte saker. Men voldtektssaker, enkle voldtektssaker? Som krever mye ressurser. Nei, altså jeg ønsker jo selvfølgelig at vi skal få ned saksbehandlingstiden. Det er jo ikke noe tvil om det, og det er jo derfor vi har dedikert penger til dette. Jeg opplever at partene er veldig enige om at veldig mye går i riktig retning, men vi er ikke ferdige. Vi må hele tiden styrke hele straffesakskjeden. Politijurister, vet vi, påtalesiden har vært et problem. De er under sterkt arbeidspress. Vi har økt opp
antall påtaleansatte med 30%. Det er en vesentlig økning også på det feltet, men vi er altså ikke i land. Nei, altså det er jo hele straffesakskjeden som har kapasitetsproblemer, og de ligger jo under og har vært underfinansiert i flere år, og særlig innenfor påtale, så ble jo vi enige med i justiskomiteen og i Stortinget tverrpolitisk om at den skulle sørge for en egen post til påtale i politiet. Og det er kanskje mer populært å snakke om så PJ den her da, men poenget er uansett at skal straffesakene komme igjennom, så må den proppen løses. Når vi hører om politijurister som sitter og griner på arbeid for at det er 300 straffesaker per person, folk slutter, altså det er faktisk alarmerende. Og der har regjeringen ikke levert, selv om vi var enige i Stortinget, på å sørge for at pengene gjeng dit. Hele straffesakskjeden må gli, for at ikke det er offerne som skal sitte til slutt og betale regninga, men at det er kriminelle feil strafferabatter. Ok, vi vet jo ikke hva slags regjering vi får til høsten. Og Sigve Bolstad, nå skal vi gjøre det sånn, hvis jeg får den sprayen der bare litt grann. Skal jeg prate i den? Sånn. Å ja, kan jeg klippe meg? Du kan stå der. Så bare, nå kan du ta på den. Og flytte den tilbake. Sigve Bolstad, to alternativ her. Høyre-styrt regjering, Arbeiderparti-styrt regjering. Hva vil du utfordre deg på? Jeg synes det var utrolig gledelig det som Håkon Skulstad kom med i forhold til etterforskningsløftet. Men det jeg ønsker å utfordre dem på, ingenting skal selges før man ser dette faktisk. Mener dere, to dyktige, fremadlente damer i politikken, som har de handlingsrommene dere trenger, mener dere at de pengene, de 83 friske millioner kroner, skal gå til å rekruttere og beholde dyktige etterforskere, slik at vi når de målene som både du, Monica, og du, Lena, har vært inne på? Hvis ikke, så risikerer vi at pengene går til noe helt annet. Det må forpliktes. Ja, det er veldig lett å svare ja på det spørsmålet, men det du ønsker, det er en lønnsforhandling her med meg og Lene, og det får du ikke. Det er slik at politijuristene og Parat og NTL og andre også skal ha et ord med i laget. Så selv om det er utrolig koselig å være her, og dere stortrives jo i min hjemby Arendal, ser jeg spiser munker og er på Strandcafé, så driver altså, det er en grense også i en valgkamp for hva jeg har tenkt å love. Men lønn er et incitament. Jo, men det er det selvsagt, og vi er nødt til å ha karrieremuligheter, men jeg har sagt til dere også, det er ikke noe populært å si, men jeg kan jo si det for det, det er jo også en utvikling som partene har ansvaret for, når man har prioritert andre tillegg enn det å prioritere etterforskere. Det har jeg lyst til å si, du var ikke på det møtet, men det mener jeg. Dere har et stort ansvar, partene har et felles ansvar okay. For å løse dette, vi har bevilget pengene, så får dere gjøre jobben. Vågslid? Ja, jeg mener vi må tørre å diskutere i det neste året som kommer da. Hva vi skal gjøre for å sørge for at pengene vi mener skal gå til etterforskning, faktisk gjeng til etterforskning. I 2005 så gjennomførte den rødgrønne regjeringen et stort barnevernløft. Da øremerket han penger i en overgangsfase for å få til det. Det ble jo sagt fra politidirektoratet i stad at de midlene ble øremerket, men det blir det ikke. Det er styringssignaler. Jeg sier ikke at vi må gjøre det, men jeg blir i hvert fall litt frustrert da. Når det kommer mye penger som regjeringen bør ha ros for, ikke når ut der de skal. Penger til etterforskning må gange til etterforskning, ellers så når vi jo ikke de målene med Satcom. Ok, denne var vi... Ja, du kan få siste ordet. Det med øremerking er fryktelig vanskelig. Som justisminister så møter jeg veldig mange og tillitsvalgte som sier ingen øremerking om å slutte å detaljstyre, nå må dere ha tillit til oss. Bortsett fra på akkurat mitt område og den saken er brenner for. Og sånn er det litt i politikken også. Ingen politikere mener egentlig vi skal øremerke, men så kommer du akkurat til min sak. Vi skal være veldig tydelige i vår styringsdialog med POD, hvilke forventninger vi har til resultatene, fordi det er resultatene vi skal måle på, og at vi kommer og vi utvikler oss i den retning vi ønsker og som vi bevilger penger til. Det var jo sånn gjennom flere år at det ble bevilget penger til 2 per 1000 politifolk, men vi nådde aldri det målet. Da måtte vi sette kraft bak denne styringsdialogen for å nå det målet, fordi det er det vi har bevilget penger til.
Det är inte alltid debatterna är ledda ända med att någon som deltar där hostar upp 83 miljoner kronor och säger att de ska bruka det till de som har arrangerat denna debatten. Men dette, det skedde alltså nu. Det är den stora nyheten här. Tack för debatten. Tack till alla som deltog här framme. Tack till er som har hört på. Tack till er som har sett på oss på nettet. Tack för nu. Thank you.